Forskerne ved atomreaktoren i Halden var verdensberømte for sine avanserte atomeksperimenter. Inne i reaktoren gjennomførte de oppdragsforskning for atomkunder verden over for å bedre atomsikkerheten. Pengene rullet inn. Men i det skjulte gjennomførte ansatte avansert forskningsjuks for å forlede de internasjonale atomkundene. Det slår norske tilsynsmyndigheter fast i en rapport. I 5 år har de, sammen med Institutt for energiteknikk, IFE, undersøkt forskningsjukset. Det hele foregikk fra midten av 90-tallet og fram til 2003. Dette er svært alvorlig. IFE har tatt en unødvendig høy risiko når det gjelder atomsikkerheten, og det er grunnen til at vi anmelder IFE. Han fryktet at jukset hadde ført til økt risiko ved de utenlandske atomanleggene, de som hadde kjøpt dataene fra atomreaktoren i Halden. Tilbakemeldingene fra de utenlandske kundene er at dette ikke førte til økt risiko. Men i Norge førte jukset til utslipp i 1997. Og i forbindelse med den testen så lyktes man ikke så godt, slik at man gjorde endringer med reaktoren som medførte at man fikk et utslipp til reaktorhallen. Førte det til utslipp også til arbeidere? Det førte til utslipp i reaktorhallen og kontaminering av utstyr, og også til noen forhøyde doser til de ansatte. Dagens ledelse ved IFE, som ikke var der den gang, reagerer kraftig. Jeg blir ordentlig opprørt når jeg ser det. Her har man jo gjort ting som medførte risiko for medarbeidere, kolleger og miljø. Han sier sikkerhetskulturen er endret, og at dette aldri ville skjedd i dag. Det store spørsmålet er hvorfor dette forskningsjukset ble gjennomført. Hva var motivet? De gjennomførte dette jukset når de ikke klarte å produsere data under de korrekte forholdene, og da for å unngå å kjøre testen på nytt igjen, som ville koste penger. Så lagde de dataene selv. Så det var rett og slett et økonomisk motiv for dette jukset? Ja, det var nok hovedmotivet. NRK har vært i kontakt med en av lederne ved IFE i Halden den gang. Han ønsker ikke å kommentere saken i dag.